I denne videoen her skal vi se på potenser, og spesielt partierpotenser. Vi begynner først med å se på definisjonen av en potens, hvordan det ser ut. Dette her, det er en potens, og A-en her, det kaller vi for grunntallet. Grunntallet, det er et hvilket som helst hele tall. For eksempel minus 2, eller 2, 3, bare det er hele tall. N kaller vi for eksponenten, og den forteller oss hvor mange ganger grunntallet skal gange med seg selv. Ser vi på et eksempel. A opphøyd i femte. Det betyr at A skal gange med seg selv 5 ganger. Det er det vi har gjort her. A i femte, det er lik A, gange A, gange A, gange A, gange A. Altså, A ganget med seg selv 5 ganger. Hvis vi la for eksempel A være lik 3, og N er lik 4, så får vi denne potensen her. 3 opphøyd i fjerde. Det betyr at 3 skal gange med seg selv 4 ganger. Altså 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3. I det siste eksempelet så har vi tatt at A er lik 5, og N er lik 2. Altså 5 opphøyd i andre, som betyr at 5 skal gange med seg selv 2 ganger. Altså 5 ganger 5. Legg spesielt merke til forskjellen på disse to her. Den første her, som har en sånn parentes rundt seg, sier at minus A er grunntallet. Mens denne nedenfor her sier at det er bare A som er grunntallet. Det blir lettere hvis vi ser på eksempler. Vi tar den første først. La A være 2. Så her har vi minus 2 som grunntallet. Og eksponenten her er 4. Så vi skal gange minus 2 med seg selv 4 ganger. Så minus 2 ganget minus 2 ganget minus 2 ganget minus 2. Ok. Disse to minusene her gjør at vi får pluss. Og sammen med disse to her. Det blir også pluss. Så hele dette uttrykket her, det blir positivt. Og når vi regner ut det, så blir det 16. Så skal vi se på det eksempelet som tar for seg denne situasjonen her. Vi bruker nok en gang A er lik 2, og N er lik 4. Men se her, her får vi minusen foran, og 2 skal gange med seg selv 4 ganger. Altså minus 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2. Dette her blir 16, men vi har jo minus foran her, så derfor blir det minus 16. Nå skal vi se på multiplikasjon av potenser med samme grunntall. Så vi ser at det grunntallet her, det er det samme. Mens eksponentene, de er forskjellige. Her har vi A i n-te ganget med A i n-te. Men siden vi har samme grunntall i begge to, så har vi den regelen at A i n-te ganget A i n-te, det er lik A opphøyd i n pluss n. Vi rett og slett bare summerer opp eksponentene. Et eksempel.
La grunntallet A være lik 2. N, det skal være 4, og M, det er lik 3. Så da får vi 2 opphøyd i fjerde ganger 2 opphøyd i tredje. Tar vi for oss det første her, 2 opphøyd i fjerde. Den sier at 2 skal gange med seg selv 4 ganger. Det er gjort her. Gange med 2 opphøyd i tredje. Altså 2 skal gange med seg selv 3 ganger. Og det er gjort her. Så da får vi 2 opphøyd i fjerde pluss 3, som er 2 opphøyd i syvende. Og det stemmer jo, for vi har jo her 2 ganget med seg selv 7 ganger. Skal vi foreta en divisjon av potenser med samme grunntall? Det er viktig at det er samme grunntall, for ellers så gjelder ikke disse reglene her. A opphøyd i n-te delt på A opphøyd i n-te. Da kan vi ta A opphøyd i n minus m. Et eksempel. Vi tar det samme grunntall og eksponent som i forrige eksempel. Da får vi 2 opphøyd i fjerde delt på 2 opphøyd i tredje. Og skriver vi det som på en brøkstrek, så får vi denne situasjonen her. 2 ganget med seg selv 4 ganger, delt på 2 ganget med seg selv 3 ganger. Nå kan vi stryke det 2-tallet her mot det 2-tallet her, og det 2-tallet her mot det 2-tallet her, og det siste 2-tallet her mot det 2-tallet her. Men det kan vi skrive som 2 opphøyd i 4 minus 3, som er 2 opphøyd i første. Og 2 opphøyd i første, det er bare 2. Så når vi ser, hvis vi stryker de 3 her mot de 3 her, så står vi med 2. Så denne reglen her, den gjelder. Nå skal vi se på tierpotenser. Det er rett og slett bare en potens med et grunntallet 10. Vi har de samme reglene som før. La oss ta et eksempel. 10 opphøyd i andre. Det betyr at 10 skal gange med seg selv 2 ganger, altså 10 ganger 10. Og det er lik 100. 10 opphøyd i første, det er lik 10. Og så definerer vi 10 opphøyd i nullte som lik 1. Her kunne det stått et hvilket som helst hele tall, for eksempel 2 opphøyd i nullte. Det ville uansett vært lik 1. Jeg tar ikke beviset for det her, men det kan vi vise i timen. 10 opphøyd i minus 1. Det betyr rett og slett bare at vi tar 1 delt på 10. Og som vi vet, så er det lik 0,1. 10 opphøyd i minus 2. Ja, det blir 1 delt på 10 ganger 10, som er lik 1 delt på 100. Og det vet vi er lik 0,01. Nå skal vi se på et eksempel der vi tar 2 tierpotenser og deler med hverandre. Vi har 10 opphøyd i fjerde delt på 10 opphøyd i femte. Så da setter vi det på en sånn brøkstrek. 10 opphøyd i fjerde, det er 10 ganget med seg selv 4 ganger. Og det skal deles med 10 opphøyd i femte, altså 10 som er ganget med seg selv 5 ganger. Det som vi har nede til nevneren her. Nå kan vi jo stryke disse 4 tierne her mot de 4 tierne her nede.
Og da står vi igjen med 1 tideler. Men det er jo lik 0,1. Og 0,1, det var jo lik 10 opphøyret minus 1. Så derfor får vi dette svaret her. Nå skal vi se på det som kalles standardform. Hvis du ser et uttrykk som dette her, altså et tall A som ligger mellom 1 og 10, ganget 10 opphøyd i n-te. Da sier vi at det tallet her, det er på standardform. Tar vi et eksempel. Vi har for eksempel 43.400. Hvis vi skal skrive det på standardform, så ser vi på regelen her at A, det må jo ligge mellom 1 og 10. Så hvis vi for eksempel setter en komma her, så må vi gange med 10.000 for å få det svaret her. Altså 4,34. Det er viktig at vi tar med alle de tallene som ikke er 0, med som desimaltall. Vi ser at 4,34, det er jo et tall som ligger mellom 1 og 10. Men så må vi gange med 10.000 for å få dette her. Men på standardform, 10.000, det er jo samme som 10 oppi det fjerde. Så dermed får vi 4,34 ganger 10 oppi det fjerde. Et annet eksempel. Her har vi 0,0434. Og vi vil ha det over på standardform. Husk at det tallet A, det må være mellom 1 og 10. Og for å få det, så må vi sette kommaen her, mellom 4 og 3. Men siden vi har satt kommaen mellom 4 og 3, så ser vi at vi må gå 2 plasser her for å komme til det riktige uttrykket. Så vi må gange med 0,01. Men 0,01, det er det samme som 10 opphøyd i minus 2. Som vi ser fra dette uttrykket her. 0,01 er lik 10 opphøyd i minus 2. Og dermed får vi da standardformen 4,34 ganget med 10 opphøyd i minus 2.